I dette tipset skal du få se hvordan du bruker den nye chat- og kanalvisningen I Teams. Og ikke minst hvordan du kan ta den bort slik at alt blir sånn som det var før. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal vi se nærmere på hvordan du bruker nye chat- og kanalvisningen I Teams. Som du sikkert har lagt merke til, så har Microsoft helt uten nabovarsel slått sammen disse to til en visning. Til glede for noen og til irritasjon for andre. Du skal først få en enkel gjennomgang av hvordan den nye visningen fungerer. Så skal jeg vise deg hvordan du kan tilbakestille alt slik som det var før. Dersom du ikke liker den nye måten å jobbe på I Teams. Som alltid det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams-klienten din slik som dette. Som du kan se team- og kanalvalget borte fra menyen din. Det fordi de nå slått sammen med chat-vinduet I Teams. Men før vi setter I gang med å se på nye Teams, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Start her med å klikke på chat-ikonet på menylinjen. Her finner du alle de siste chattene dine på venstre side slik som dette. Legg merke til at chatter huket av her oppe på menyen. Dersom du har savnet kanalen dine og lurer på hvor de blitt av, ja, svaret finner du ved å klikke her på kanaler. Ja, som du ser kommer de frem på siden slik de pleide å gjøre tidligere. Det også verdt å nevne at du kan klikke her på ulest, så får du frem alle meldingene du ikke har fått lest. Stilig, ikke sant? Huker du bort alle taggene slik som dette, kan du scrolle deg ned og finne både chatter og kanaler. Chat øverst og kanaler nederst. Dersom du ikke liker den nye måten å jobbe på, ja, da finnes det en vei tilbake. Klikk først her oppe på de tre prikkene øverst på menyen. Deretter velger du tilpass visning som du finner cirka midt på menyvinduet. Alt du trenger å gjøre nå å klikke her på adskilt som du finner under vis chatter og kanaler, slik som dette. Så går du tilbake til den gamle måten å vise chat og kanaler på. Ja, vips, så har du chat her og kanaler der. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.